Litt lekende sånn med barna, da. Ja. Altså så forresten. Ja, det har vært mye for meg. Det er ganske vanlig at foreldre er uenige i forbindelse med samlivsbrudd. Og foreldre som er blitt fratatt omsorg for barna, de kan få mistillit til barnevernet. Og når det gjelder fosterforeldre og foreldre, så kan de også oppleve at det er noe mistillit imellom. Og alt dette her, det skaper utfordrende samarbeid som er ganske krevende. Og aller mest så er det jo krevende for barnet som da står i midten. Hvordan man skal få til et samarbeid med barnevernstjenesten, selv om man er uenig. Selvfølgelig er man uenig i en omsorgsovertakelse. Så vi skal gjøre det som er beste for barnet, og det barna har det trygt og godt i et fosterhjem. Det er sånn status er akkurat nå. Ja, jeg skjønner at foreldrene kan være skeptiske til barnevernstjenesten. Og de vurderingene og avgjørelsene som barnevernstjenesten noen ganger mener det motsatte av det foreldrene selv mener. Men det er sånn at barnevernstjenesten sin primær oppgaver er å sikre barnas utvikling, og sikre at barn ikke utsettes for noe som er skadelig for deres helse og utvikling. Jeg husker i starten, jeg var jo ekstremt mye sint og frustrert, og jeg opplevde at det er en stor forskjell på det å akseptere på en måte hele situasjonen, hele settingen, hvorfor barnet bor vekke, er noe annet enn å akseptere at akkurat her, akkurat nå i dag, bor barnet i fosterhjemmet. Og det er den situasjonen jeg må på en måte håndtere og jobbe ut ifra. Foreldrene er alltid veldig viktig for barna. Det som flyttingen gjør, er at foreldrene har ikke daglig omsorgen, men de er foreldre, og de kommer til å være helt til de dør. Og det betyr da at barnevernstjenesten og foreldrene, som begge på en måte følger opp barna på hver sin måte, kan samarbeide om hva som er best for det enkelte barna. Altså selv om en er uenige, så kan en jo være i møte med barnevernstjenesten. Altså jeg har jo selv erfaring med å være veldig uenige om både formål og hvor lenge plasseringen skal være, men allikevel så klarte vi å samarbeide, for vi var begge, både meg og barnevernstjenesten, opptatt av at barna skal ha det bra mens de bor i fosterhjem og mens de har samvær med mor. Jeg tenker at barnet mitt hadde det fint i fosterhjem. Jeg tenker at de ivaretok henne på en veldig god måte. Men jeg opplevde det som vanskelig og krevende at de ikke hadde rom til meg. Ikke sant? Altså, de holdt meg på avstand, de syntes jeg var en trussel, de ønsket på en måte ikke inkludere meg. Men jeg tror at i fosterhjemmet så har mitt barn det veldig godt. Men jeg føler og opplever at det er på bekostning av meg. Men jeg tenkte at å ha et godt samarbeid med fosterforeldre vil jo gjøre at jeg vil ha mer kontakt med ungene mine, eller ha en bedre kontakt med ungene mine. Så jeg var åpen når det første var bestemt, men når jeg traff hun fostermor for første gangen da, så var hun så avvisende mot meg. Og det var der det begynte, ser du. Det var der det begynte med at vi kunne ikke ha noe samarbeid, for hun hadde fått et inntrykk av meg som person, og fått hørt fra andre folk da at ja, jeg vet ikke hva hun har hørt på det, så har hun aldri sagt. Men det eneste forholdet jeg har hatt der, det er liksom at jeg måtte snakke med barnevern. Jeg måtte ta alt med barnevern. Når Karina flyttet hit, så var jeg jo livredd for at noen andre skulle være mamma i stedet for meg. Ja, det skjønner jeg. Men du vet at selv om Karina ikke er mitt barn, så er jeg jo veldig glad i hun også, da. Ja. Og så var jeg jo veldig opptatt av at hun skulle like meg også. Ja, vi er nok litt sjalu begge to. Selv om foreldre og fosterforeldre kan ha et ganske anstrengt forhold til hverandre, så tjener jo alle parter på et godt samarbeid, og aller mest barnet. Ja, det er meg, ikke sant? Ja, det er deg. Og så er det mormor. Det er mormor, da. Ja. Mm. Så du og mamma. Oi. Ja, ser du? Mm. Mamma som susser på gutten sin. Ja. Ja. Jeg er veldig glad for at vi har fått et så godt forhold til Johan sin mamma. Det er jo hun som kjenner han best, og kjenner familien og oppveksten hans, kan like, kan er redd for. Så det har virkelig vært med å kunne støtte oss i hans utvikling. Hun er viktig for Johan, og jeg synes at samværene fungerer veldig godt nå.
Jeg elsker mamma over alt på jord. Men samtidig så var mitt forhold til beredskapsmoren veldig opp og ned i starten. Men nå kunne jeg kunne ikke tenkt meg å ha noen andre enn henne. Hun betyr utrolig mye for meg, og hun er på en måte en del av meg, og det vil hun alltid være. Jeg husker for så vidt ikke hvordan samarbeidet mellom mamma og henne var, men ut ifra det jeg fikk høre senere, så var jo det egentlig ikke et stort problem det heller. Altså det var fint da, at de faktisk sa hver gang og minnet meg på at mamma er glad i meg. Og det gjorde både fosterforeldrene mine og beredskapsforeldrene mine. Om foreldre som er fratatt omsorgen klarer å akseptere situasjonen for øyeblikket, handler faktisk i veldig stor grad om hvorvidt barnevernstjenesten og fosterforeldrene klarer, altså skal hjelpe til, det skal de, med å opprettholde og styrke relasjonen mellom barnet og foreldrene. Ja, barnevernstjenesten har plikt til å tilrettelegge og styrke den relasjonen barn og foreldrene skal ha. Og tilrettelegge for at tilbakeføringsmålet kan nås, hvis det kan nås. Det er sånn status er akkurat nå. Men hvordan forskjellige kommuner praktiserer tiltakene de har, og hva de tilbyr til foreldrene, kan være forskjellige. Vi kan ta en ny evaluering på det om 5 uker. Aller beste er å samarbeide mellom barnevernstjeneste og foreldrene kan finne en løsning som er til beste for akkurat den enkelte familien. Ja, da skal du høre her noe som heter for Brobyggerprogrammet. Dette som du vil se litt nærmere på. Ta en kikk på den der. Det handler da om samarbeid mellom foreldre, fosterforeldre og barnevernet. Så når vi klarer å fjerne flest mulig negative stressfaktorer, vil barna få det bedre psykisk, og det vil være bra for alle barns relasjoner. Det å samarbeide med barnevernet er vanskelig. De er flinke til å si ingenting med mange ord. Følelsen av å ikke bli hørt av barnevernet, det er ubeskrivelig vondt. Ja, dessverre er det mange foreldre som opplever det sånt. Barnevernet de skal både hjelpe og kontrollere, og de har mesteparten av makta. Det er ekstremt vrient å forholde seg til. Det er et veldig stort problem at foreldre leser dokumenter om seg selv der de ikke kjenner seg igjen. Det blir liksom som om du leser om noen helt andre. Ja, det er nok sånn at det er mange foreldre som ikke kjenner seg igjen i de referatene etter et barnevernsmøte. Og når ord står mot ord, så er det jo barnevernet som trumfer. Så det beste hadde jo vært hvis partene klarte å bli enige på slutten av møtet, altså som skal stå i referatet og innholdet i det møtet som har vært. Jeg lurer på om det er greit at jeg tar opp denne samtalen på telefonen? Nei, altså det er ikke greit. Det hadde jo vært fint å kunne dokumentere hva som faktisk ble sagt. Ja, det burde jo være greit for alle parter. Ja. Jeg hører hva du sier. Ja, jeg forstår hva du... Ja, jeg skjønner godt det. Altså, men nå skal du høre, så fyrer de død på noe helt annet. Ja, jeg forstår hva du sier. Jeg blir så sinte. Jeg blir så sinte, for jeg får ikke frem noe av det jeg vil si, eller noen av de meningene jeg har, som er så sterke på meg. De biter ikke på det hele tatt. Så jeg var så frustrert ganske lenge. Jeg tenker at det handler nok ofte om dårlig kommunikasjon, og at barnevernet burde ha mer tillit til foreldrene sine innspill. Og det må jo også være rom for at foreldrene er uenige, uten at det blir brukt mot dem. Men barnet vil jo alltid ha første prioritet, selv om det går ut over foreldrenes ønsker. Mitt beste råd er nok at når du er i møte med barnevernstjenesten, så er det viktig å være rolig, det er viktig å være konkret på hva du ønsker, og at du ber alltid om faglige begrunnelser og vurderinger for de beslutningene barnevernstjenesten gjør, sånn at du i hvert fall får en forståelse av hva dere holder på med. Det er veldig viktig i møter med barnevernstjenesten å prøve å ta noen mentale steg tilbake. For min del, de trykket jo på alle røde knappene inni meg, men jeg var ikke der at jeg lot det påvirke meg. Jeg ønsket å lytte til dem,
hva de hadde å si, og selv om jeg var uenig i det de sa, mye av det de sa, så var jeg villig til å ta inn over meg at kanskje de hadde rett. Og det tenker jeg er kjempeviktig. Og ikke stille seg i forsvarsposisjon for annenhver setning som blir sagt, men å faktisk ikke høre, men lytte til hva de har å si. Og så komme med konkrete innspill. Hvis vi skal prøve å få til et samarbeid om en samværsplan, hva slags datoer som passer, er det noen datoer som faller nært en bursdag, kom med forslag til at de datoene kan brukes. Kom med konkrete forslag til hva man kan gjøre på samvær. Påpeke at dette er ting som unger liker å gjøre.